Da skal vi se raskt på oppgave 2. Oppgave 2 er at vi skal endre JavaScriptet slik at når brukeren klikker på knappen paragraf div 1 append, som er den knappen her, så skal det legges til en ny paragraf nederst på siden. Okay. Her er den gamle koden. Her skal vi da ha en ny kode for å gjøre det samme som vi gjorde før. Starter med dollartegnet. Funksjon for å være sikker på at siden er lastet. Krøllparentesen. Og så er det da også ha tak i hva er det jeg skal gjøre. Jeg skal ha tak i div 1, og så skal jeg legge til et nytt element til den. Så jeg skal ha, først må jeg finne div 1, så må jeg lage et nytt element som skal bli lagt inn der, og så det nye elementet skal også få en tekst. Ok. Dollartegn, gåsøgne, hashtag, og så navnet på den div-en, eller det elementet jeg skal gjøre noe med. Div 1, det vet jeg. Og jeg kan også se ned den gamle koden her. Så div 1 er den som jeg skal gjøre noe med. Og hva er det jeg skal gjøre? Jo, jeg skal legge til. Og hvis vi husker den forrige gangen vi gjorde noe, så har vi append child. Men her kan jeg bare bruke append. Og så tar jeg en parentes, og så hva er det jeg skal append. Og her kan jeg nå legge til hvis jeg hadde lenket opp et annet element. Men jeg skal nå lage et helt nytt element. Så inni den parentesen her nå, så lager jeg et nytt element. Og det gjør jeg rett og slett for å lage et dollartegn en gang til. En ny parentes. Og så gåsøgne. Og her skriver jeg bare HTML-koden på det jeg skal lage. Så nå skal jeg en paragraf, P. Og da må jeg huske å avslutte den også. Så dette er de HTML-kodene han skal legge inn. Han rett og slett legger inn den teksten her. Og det som skal stå inne i paragrafen kan være hei på deg, siden jeg ikke er så kreativ i dag. Hei på deg. Og skal vi se her, telle litt parenteser. Jeg ser med en gang at jeg hadde glemt å avslutte med en parentes og et semikolon. Den div-en er der. Den er der. Men den avsluttes ikke. Så den må vi ha en parentes slutt. Og et gåsøgne der. Nei, unnskyld, en semikolon. Og da prøver vi å se om koden her virker. Lagre. La oss si det på nytt igjen. Og nå skal vi få forhåpentligvis en ny paragraf nederst i div 1. Og div 1 er altså, vil si, under bildet. Ohoi, det gikk. Ok, så vi får lagt inn med den teksten som jeg skriver inn her. Så dette begynner å se bra ut, men jeg skal også få inn tekst fra den tekstboksen her. Så tar bort det som står inni der, her på deg. Og så må jeg da finne ut hvordan jeg får lagt til det innholdet. Og da kan jeg rett etter den dollartegnet og den her, det betyr å opprette et nytt element. Hvis jeg nå bare ser litt raskt på om jeg ser koden, ja her, document create element p, var det han gjort før. Her bruker vi bare dollartegn og så html-koden, husk å ha åpning og sluttkoden. Men når jeg skal legge til noen flere ting her nå, så kan jeg skrive dot text. Og så må jeg bare si hvor skal jeg få tak i den teksten som skal inn her. Jo, den skal være ifra en tekstboks. Da tar vi den en parentes. Jeg tar bort den avslutningen. Skal vi se. Så inni tekst her. Og den parentesen betyr at det er en funksjon. Og inni den funksjonen her så skal jeg da ha dollartegnet. Og så skal jeg ha tak i innholdet i en annen tekstboks. Den tekstboksen der. Og den tekstboksen der heter ny. Der, ja. Så det er den ID-en på den tekstboksen som jeg skal ha tak i.
Men jeg skal jo klare tak i hele tekstboksen, så liker den som siste, så skriver jeg val. Parenthes slutt der. Og så, hvis jeg nå har telt parenteset riktig. Så ser dette riktig ut. Ja. Vi prøver. Lagre. Nå legger jeg til en blank paragraf. Skjer ingenting. Hvis jeg har noe tekst her, skjer det noe da? Nei. Ok, her er det noe feil i koden. Da må vi bare se litt på hvor den feilen kan være. Til en. Ja, her har jeg. Jeg må faktisk ha enda en parentes her. Lager vi prøver å oppdatere. Kanskje det virker nå. Legg til en ny paragraf. Så det blir litt bedre plass der. Så da håper vi det går nå. Nei. Da må vi se litt mer. Hvor kan den feilen her være? Vi får tak i en div. Å, her er den. Der. Hashtag. For at han skal finne ut at dette er en ID. Nå. Legg til en paragraf med innhold. Der gikk det. Så de feilene jeg gjorde her var rett og slett at først hadde jeg glemt å ha en avsluttende parentes på den der. Det er fort gjort å telle feil disse parentesene, så det er greit sted å starte med å begynne å feilsøke. Det andre jeg har gjort, hadde glemt å ta den hashtaggen. Det er det som sier at dette er en ID jeg jobber med. Altså at jeg skal ta elementer basert på ID-en ny par 1. Ok, i neste film skal vi se på oppgave 3.